konserter så bruker vi de samme folka, fordi vi så fornøyde. Med lysmannen vår Terje fra Frontlight. Vi har Erlend som styrer hovedmiksen på lyd. Vi har Roger som styrer koret, som en del av koret. Og så har vi Amanda som kommer og leser for oss. Takk skal du ha. Og nå skal dere få lov til å bli med på å synge Deilig jorden.